Hei, morgen, god dag, folkens. Dette er Alasjo. Velkommen til et nytt Alasjos laboratorium her på min kanal. I dag ser vi på mappet 15 Seconds, som er laget av Zeppling, Redstoner og YouTuber. Målet er rett og slett å komme seg gjennom alle banene på under 15 sekunder, og det skal være mulig å komme seg gjennom alt på 15 sekunder også. Skal vi se. Jeg har allerede prøvd å ta opp en gang, og det gikk rett og slett rett i dass på denne banen her. Jeg er kjempedårlig på det her, men jeg tror jeg har litt mer styring på det nå. Oh my god. Prøver å bare hoppe. Det var det jeg fant ut. Ok, jeg kommer til å... Ja, jeg håper det her blir gøy for dere. Det er rett og slett det eneste jeg håper, er at dette blir morsomt å se på. Jeg vet at det er første gang jeg kjører en episode med facecam, for det har jeg stort sett bare gjort på livestream. Men jeg fant ut at det her må jeg jo kjøre facecam på, rett og slett, fordi det er litt episk når jeg filer så ekstremt mye på absolutt alt. Ja, nei! Oh my god, vi prøver en gang til. Kom igjen. Ok, jeg fant ut at det er smartere å la være å hoppe. Jo mer du lar være å hoppe, jo mindre fart mister du. Og jo bedre går det, rett og slett. Men det er noen steder man må hoppe. Kom igjen. Nei, jeg sto jo på plata. Jeg sto jo på den forbanna plata. Kom igjen da. Ok. Hvor fort beveger han seg? Klarer han å gå over på tre blokker eller noe? Jeg vet ikke. Over fra en side til en annen. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Ja, det gikk. Yes. Det gikk. Fantastisk. Ok, kjør på videre. Og den her da. Den her var jo episk. Ok. Man må hoppe, ja. Ok, jeg trodde den hoppet automatisk for meg, ja. Det var det jeg trodde. Ok. Hopp. What? Er det ikke meningen å... Vent da. Det her må vi teste ut litt. Hvordan funker det her da? Sånn, ja. Ok, jeg skjønner. Ja, da begynner jeg på nytt. Da prøver jeg en gang til. Man må på en måte lande på pressure padden, tydeligvis. Hvor er det jumpen kommer da? Jumpen der, der. Det her går jo ikke hvis man ikke faktisk timer det. Man må jo time... Man må jo... Ok, vi må prøve. Ok. Det var jo fantastisk. Det var jo dritbra. Rett og slett. Ok, prøv igjen til. Hopp. What? Jeg landet jo på den. Jeg så jo jeg landet på den. Ok, en gang til. One more time. Yeah, this is good. Kommer du å bruke så utrolig mange... Forsøk på det her, at det blir... Ok. Ok. Åh, åh, nei. Nei, det er ikke snakk om. My god. Og det som jeg har, at jeg vet at det er mange... Hvordan skal man hoppe? Skal man bare hoppe på den, eller hva er greia? Skal man hoppe på forhånd, eller? Nå må jeg nesten ta skippe den snart. Hvis jeg ikke får det til på tre forsøk til, så må jeg skippe den. Fant jeg ut. Prøv en gang til. Men, altså, fordi, hva er greia? Jeg skjønner ikke det. Fordi jeg hopper jo. Den sier at jeg skal hoppe, og jeg hopper. Det må jo være en bugga her. Der, ja! Å, kom igjen! Ja, yes! Go, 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 go. Go, go, go! Oh my god, er det... Fy søren, det er sinnssykt! Nei, nei, jeg må sitte... Oh my god, jeg må sitte lenger mot høyre. Ok, men jeg skjønner ikke noe bedre nå da. Det var egentlig helt random det jeg gjorde, tror jeg. Jeg tror kanskje det er... Ok, jeg tror jeg har skjønt det. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Der, ja! Oh, kom igjen, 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 kom igjen. Oh my god, oh my god, dette er høyt, dette er sinnssykt høyt. Åh, 10, 9, åh, nei, nei, jeg må lande lenge bakover, jeg var for langt, men nå skjønner jeg det, nå forstår jeg det. Åh, det gikk jo dritbra, dette gikk jo så strålende. Kom igjen, hopp, ok, det går fint, og videre, hopp. Ok, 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 går dette fint, går dette bra, hvordan går dette, hvordan går dette? Der er den, der er den, der er den! Nei! Nei, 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 nei. Ok, en gang til, en gang til. Kom igjen. Hopp! Å, jeg må fikse på noen kontroller her, fant jeg ut. Sprint button, sprint button. Toggle sprint. Er det noe toggle sprint her? Left menu, det, ok, den prøver vi. Det er den, da har jeg den. Ok. Ok, det var litt bedre. Nei, det var jo kjempebra. Det her, ja. Hopp! Jesus, dette kommer til å bli et jævlig langt opptak. Ok,
jeg har funnet ut nå at hvis jeg ikke får det til på tre forsøk til, så skipper jeg den, rett og slett, for jeg kan ikke sitte og se på det her hele tiden. Hvis jeg ikke får det til, så får jeg det ikke til. Det er bare sånn der. Jeg hopper for for sent, tror jeg. Jeg tror det er det som er greia akkurat nå. Jeg tror jeg... Der, ja! Der går den. Ok, ok. Sys. Kom igjen. Ned, nei. Fort. What? Men, ok. Siste forsøk, hvis ikke så blir det skippet. Ok, da tar jeg et forsøk til. Jeg må få det til ordentlig. Jeg må jo få det til et skikkelig siste forsøk. Kom igjen. Det er ok. Skip. Tenker jeg. Hvor får jeg skip-mappet? Ja, jeg fikk skip-mappet. Okay, her er det is. Her var det skikkelig svingete. Dette er samme som første mappet, bare is. Så kom igjen. Ja, dette gikk bra. Dette gikk så bra. Jeg har så killed by magic. Ok. Den her var jo... Oi. Første. Blir det første? Nei, det blir ikke første. Ja, ok. Vi prøver igjen. Jeg må se hvor mye tid jeg har når jeg kommer rundt svingen der, fant jeg ut. Ok, kjør på. Gå. Kom igjen da. Kom igjen. Ja, det gikk bra. Yes, det var to forsøk. Respawn. Det var to forsøk. Ok, fader, det er dritt der, da. Ok, det var en. Det var en. Jeg har 25 forsøk, fant jeg ut. At jeg bare sikter på 25 forsøk. Hvis jeg ikke får det til innen den tid, så får jeg bare kutte. Og skippe level. Skal vi se. Kom igjen. Hva søren? Hvordan var det man gjorde det her? Det er jo ikke noe... Jump! Ok. Jump! Der er den. Nei, my god! En gang til. Set, go! Du må på en måte... Jeg skjønner ikke. Jeg forstår det, men jeg klarer ikke å utforme det, fordi du må på en måte trykke på pressureplaten, og så hoppe. Så basically så burde det vært flere pressureplate for å kunne gjort det litt lettere, for det her er jo skikkelig vanskelig. Ok, det var en. Ok. Da var jeg på pressureplaten. Jeg hørte jo lyden. Jeg hørte det. Det var jo... Ok, whatever. Ok, nå er jeg på. Det gikk bra. Det går bra. Nei, det går ikke bra. Det går ikke bra i det hele tatt. Ok. One more try. Kom igjen da! Hva? Ok. Ja vel. For du mister liv også, vet du. Skip level nå. Det er 10 forsøk. Jeg har 5 forsøk til, sier vi. 15 forsøk er litt mer logisk. 15 forsøk. Og hvis det ikke går på de 15 forsøkene, så quit. Og jeg prøver så godt jeg kan. Herregud. Ok. Kom igjen. 8 sekunder. Jeg må treffe vannet her nede. Og så må jeg snu meg. Og så går det bra, ja! Yes! Fantastisk. Ok, jeg trengte ikke bruke skip. Så er det cobweb. Jeg hater cobweb. Det er det verste jeg vet. Det er seriøst noe synssykt dritt. Og jeg kommer aldri vente å få til det her. Hopp! Løp, hopp. Kom igjen da. Få en første forsøk. Ja! Det var en attempt. Yes, det var så nice. Ok, den her da. Jeg mener, jeg husker det er noe TNT. Jeg hører den trigger. Og jeg kan ikke gå inn der, nei. Ok. Ja vel, da må jeg bare dø. Bye. Goodbye. Ok, en gang til. Kom igjen. Opp med meg. Og så, hopp! Ok, da var jeg for tidlig på hoppet, så jeg må vente litt lenger. Jeg vet ikke når den går av eller noen ting. Ikke peiling. Prøver. Nei, det var også for tidlig. Jeg kan i hvert fall bruke 1 sekund til på det der. Skal vi se. 1 sekund der. Også 2, også 3, også 4. Også, der ja. Ok, så den sprenger på 5. Jeg tror den sprenger på 5. Eller på 6. Vi prøver 5. Nå satser vi på 5. Go. 1, 2, 3, 4. 5! Der ja! Ok, dette går strålende. Dette går rett i dass. Ha det bra! Herregud. Vi prøver igjen. Nei.
Kan jeg gå rundt? Det kan jeg heller ikke. Da er det bare å si bye bye, ha det bra, goodbye, fint, fint å ha kjent deg. 15 forsøk har jeg. Ok, 3, 2, 4. Der! Nå går det! Nå går det! Det må jo gå! Yes! Løp, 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 løp. Og jeg har tydeligvis en partikkelvanneffekt. Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Nei! Jeg så jo på målet! Jeg var jo rett foran målet, men nå har jeg i hvert fall fått til den her. Ok, og det er helt klart at jeg feilet der, og det var jo rett og slett fantastisk bra. Drit nice. Supert. Oi. Ja, det... Jeg har ikke kontroll. Jeg har rett og slett ikke kontroll. Skipplevel har jeg nå. Det må jeg jo få til. Langt vekk fra deg. Herregud. Jeg kan jo følge med på klokka når den sprenger. Nytt forsøk. Nytt forsøk. Vi gjør vårt beste. 4, 3... Kom igjen! Nei! Nei! Go, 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 3, 4, 3! Kom igjen! Kom igjen! Vær så snill! Vær så snill! Nei, det sier den bare nei! Den bare nei! Nei, over! Sorry, null! Dette går ikke! Det er ikke sjans! Du har ikke peiling! Du vet ikke hva du driver med! Det er bare å si noob! Å ja! Der vet du! Sånn skal det gjøres, Håvard! Sånn skal det gjøres! Fantastisk! Det her må jo gå! Ja! Yes! Yes! 13 attempts bare! Åja, flott, og blinded, og poisonous, ja, flott, fantastisk. Kan jeg få mer av det her, vær så snill? Please, team, venner. Hopp, hopp. Oi, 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 det her går jo rett til, ass. Det her kan du ikke... Oi, shit. Og jeg har ganske mye igjen også. Oh my god. Å, løp, ja! Andre attempt, det var fantastisk. Det var så bra. Der står det den dritten her igjen. Åh, jeg hater det her. Oh my god, jeg tror jeg må se ned, ja. Der! Og jeg kommer jo ikke fram, det var jo flott. Splat, a lot of fame fell from a high place. Der! Ja! Yeah, ok, og så har jeg god tid. Kommer meg nedover her, uten problemer, i det hele tatt. Og jeg skal ikke dette, jeg skal ikke falle, der dette jeg, ha det bra. Goodbye! Det er sånn der. Starting at level 10. Jeg har ikke peiling på mange leveler der. Jeg tror det er 15. Det høres jo logisk ut at det er 15 seconds og 15 levels. Hopp! Nei. Nei. Nope. Det er ikke sånn man gjør det. Det er ikke sånn man gjør det. Hopp! Nei! Ok. Nå får jeg snart skip level, men jeg har 5 forsøk etter skip level. Hopp! Ja! Ja! Yes! Ok. God tid. Ta deg god tid. Det er ikke noe å stresse med. Oi, jeg lever. Jeg lever. Så vidt der. Ok, 10 sekunder. Åh nei, der gjorde jeg for fort. Hopp! Der ja. Ok, 3 sekunder nå. Åh nei! Ok, sånn tenker jeg. Og så, ikke sånn nei. Det var absolutt ikke sånn det skulle gjøres. Det var helt klart det er... ja, nei. Hopp! Skip level nå. Det skal jeg ikke, jeg kan bare glemme. Ok, ned der. Ned der, og så ned dit, fordi det var ikke der jeg skulle i det hele tatt. Det var jo fantastisk! Ok. Vi prøver igjen. Nå har jeg faktisk gjort noen ærlige forsøk, som jeg har gjort hele veien, at jeg har ikke fått det til i det hele tatt. Det er jo bare helt umulig, og sett på lenge jeg hater deg. Du kan bare gå og dø, og brenne, og dø, og hvis det er noen som er fan av Zeppelin, så unnskyld. Kom igjen. Hopp! Han er, ja, nemlig, ok, og så hoppe dit, og så hoppe dit, og så hoppe dit, og så hoppe dit, og dit, og nei! Det er 22 blokker jeg kan falle uten å ha noe problem med det, men det er jo alt for høyt her. Hoppe dit, hoppe dit, det er 2 forsøk til, hoppe dit, og dit, og dit. Dette går ikke, dette kan jo ikke gå! Sukk. Neste siste forsøk. Nå får jeg i hvert fall til jumping padsa da, det er bra. Ja, det var jo fantastisk. Rett og slett. Utrolig nice. Hopp. Åh nei, det var siste forsøk. Da blir det skip it. Var det, jeg trykket jo på, ja, der nemlig. Der fikk jeg skippet den. Der, ok. Ja, Soul Sand, min beste venn, opp og ned, mente og frem og tilbake.
Og det hjelper jo ikke så mye å hoppe heller på SoulSign, for du kommer bare kortere. Der kommer jeg for kort. Null problem. Dette er bra. Det er ingen problemer. Det er ingen som klandrer Zeppling for å være dust. Hopp. Ok. Hopp. Nei. Du må gå lenger. Du må gå lenger. Du må gå lenger. Kom igjen. Nei, du må gå lenger der nå. Det er ikke snakk om å ha noen snarveier her. Det funker ikke på den måten vår. Kom igjen. Hopp. Sukk. Det er så mange som kommer til å si jeg er en dårlig idé her. Prøv det selv, folkens. Prøv det selv. Prøv det selv. Det er jævlig gøy. Fattelig gøy. Hopp, hopp. Ok, den er bra. Dette er... Kom igjen. Nå. Ok, nå. Hopp. Og hopp! Nei! Der var jeg jo på den pennen allerede. Der var jeg jo på pennen til og med. Skal vi se. Kom igjen. Hopp! Nei! Ikke snakk om. Det er ikke sånn det funker. Nå får jeg skippen etter denne. Jeg må prøve i hvert fall. Kom igjen. Oh my god, mulig. Skip level, det kan du bare glemme. Det fant jeg valg med deg. Skip level. Hopp! Dette går jo ikke. Jeg var jo på den til og med. Sånn. Og over. Og. Over! Ja! Kom igjen. Få det til. Ok. Ok. Fortsett. Hopp! Nei! Det er ikke sånn det gjøres. Ikke sånn det gjøres. Hopp, hopp, hopp. Hopp. Ikke sånn det gjøres heller. Nå blir det snart skip. Jeg var veldig nærme da. Jeg var så nært. Kan vi ikke bare få til det her? Jeg var jo så utrolig nærme. Og det er rett og slett elendig. Det blir siste forsøk nå. Før vi går videre. Og kom igjen. Og kom igjen. Og kom igjen da. Og kom igjen da. Hopp. Ok, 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 ok. Nei! Ok, da blir det skip. Irriterende nok som det er. Der blir det skip. Alert was killed by magic. Ok. Oi. Super Mario med i rumpa. Gumba. Og her fikk jeg jumping puzzle. Oi, kan jeg hoppe ned det her? Hva skjer hvis jeg hopper ned det her? Jeg må jo prøve det. Oi, ja. Da ble jeg tydeligvis teleportert et eller annet sted. Om det er fremover eller bakover, det vet jeg ikke. Jeg tror det var fremover. Gumba! Og slay my Gumba! Denne var jo kul. Hopp. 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 Nope. Det var ikke sånn man skulle hoppe. Det var sånn man skulle hoppe. Også nedi her. Jeg bruker nesten lenger tid på å komme meg nedi enn jeg bruker på... Kommer meg over, hopp, helt til holden på bare bizarre tvillinger av det som er av vanlig Minecraft. Dette er cookie dirt, cookie grass, det var cookie dirt, men det er litt cookie grass, du ser cookie dirt under der, cookie grass, cookie block, cookie tree, cookie planks, cookie stairs, cookie slabs, og cookie floor. Det er basically helt...